Har du et spørsmål? Bruk hashtag Spør Kasper. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Spør Kasper. Som mange sikkert vet, så har jeg nå åpnet en nettside som er skyvisionkasper.no. Og der selger jeg da egentlig 3D-print, alt fra SD-kortholder til SSD-holder som skal komme etter hvert. Fidget spinner, vi har modeller av figurer som Overwatch, og mye, mye mer. Og har du lyst til å kjøpe noe, så kan du bruke rabattkoden VISION, altså VISION 2017, og så får du 15% avslag på det du kjøper. Men la oss starte med første spørsmål. Mikael på tur skriver: hvor mange ting har du printet, Kasper? Synes det er kult med 3D-printing? Tommel opp. Jo da, Mikael, jeg har printet veldig mange ting. Jeg vet ikke helt hvor mye jeg har printet. Jeg har printet jeg har printet to Reaper, en haug med fidget spinner, en elefant og masse testobjekter. Jeg tipper 20 kanskje. Cirka 20 print. Jeg vet ikke. Hvis jeg skal ta med alle de testobjektene, altså teste printingen, så blir det veldig mye. Og nå skal jeg også forresten printe to Destiny Ghost, så det blir over 8 timer med printing i dag i hvert fall. Det er bra du liker 3D-printing, det gjør jeg også. Og som jeg sa på starten, det finnes en nettside, så du kan kjøpe 3D-print hvis du har lyst da. Markus Madsen skriver: koster det penger å ringe nummeret? Det nummeret som er til min sentralbord, til livestream slash Spør Kasper, det koster penger, det gjør det. Men det er ikke mye penger. Det koster like mye å ringe det nummer som du skulle ringt en fast telefonnummer i Norge. Så hvis du ringer for eksempel et husnummer innenfor Norge, så er det akkurat samme pris. Hva prisen er å ringe en fast telefon, det er jeg litt usikker på, men der fikk du svaret. Pika Norsk skriver: hvorfor heter du Skyvision Kasper? Jo, nå skal du høre, Pika Norsk. Skyvision Kasper er litt begrunnet at jeg har et firma som da heter Skyvision Filmproduksjon, som er da min jobb. Og jeg hadde jo da denne kanalen her da, var egentlig basert til firmaet mitt. Jeg la opp veldig mye da showreel og droneting på kanalen, og derfor heter jeg da Skyvision Kasper. Så ettersom jeg begynte med litt spill og Pokémon og andre ting, og kanalen vokste som bare det, så måtte jeg bare bytte navnet fra da Skyvision Filmproduksjon, som kanalen het, til Skyvision Kasper. For jeg føler at det er liksom, det er mer enn meg. Altså, jeg kunne hette Kasper, jeg kunne hette Kasper Vlog eller etter alt, men jeg føler at Skyvision Kasper. Oppa G skriver: hvordan ble du og kjæresten din kjent? Hvem inspirerte deg til å starte med YouTube? Jeg og kjæresten min har nå vært sammen snart i 10 år. Jeg tror det er nærmere 10 år, altså 8 eller 9 år. Det er altså nærmere seg 10 år. Vi ble kjent via et sted som heter Chatplanet. Det var en chatteside for sosiale. Det vil si at det er folk som da gikk på skole og sånne ting, de møtte på et nettsted og bare hang seg. Det var som nettby, bare chatteversjon. Chatplanet finnes ikke lenger. Men jeg var der på grunn av at jeg kjeder meg. Jeg er sjelden på sånne chattesider. Men jeg kjeder meg så sinnssykt. Så jeg gikk inn der, og da traff jeg kjæresten min. Eller jeg oppdaget kjæresten min der. Altså, vi begynte å snakke sammen. Og så ble vi sammen etter hvert da. Når det kommer til hvem som inspirerte meg med YouTube, jeg drev og så veldig mye på Andy Jags og Eskil Fors. Veldig gode folk som driver med film og sånne ting. Dessverre så har Eskil Fors forlatt oss. Han døde for en uke siden, eller to uker siden, jeg er usikker hvor mange uker siden det var, men han dessverre døde, så det er veldig trist at en så god person har blitt borte, og en person jeg har sett opp til. Men de to, altså Eskil Fors og Andy X, er de personene jeg har sett veldig mye på. Når det kommer til kamerating, som da har gjort at jeg jobber med det jeg gjør, så egentlig, det er det som har gjort meg til å ha lyst til å drive med da, jeg har lyst til å drive med kamerating på kanalen min. Jeg har bare ikke kommet så langt enda. Så det er de personene som inspirerte meg til det. Ellers så har jeg bare sett på mye alt random, altså. Ronaldo skriver: er YouTube jobben din?
Det er ja og nei. Jeg har to jobber. Jeg har YouTube, og jeg jobber som film og reklame, eller i film og reklame, eller på reklame. Nå er jeg litt usikker. Men uansett, jeg jobber med film og reklame som en freelancer. Så jeg får penger av litt av YouTube. Det er ikke mye penger. Så derfor må jeg ha en jobb ved siden av det. Sånn er da film og reklame. Så YouTube er deltid, men mer hobby, hvis du skjønner hva jeg mener. Så ja, nei, er i hvert fall svaret til deg. Amenish Kanan skriver, kan jeg få en spinner av deg? Jeg beklager, men jeg har ikke mulighet til å gi ut, en spinner til akkurat deg, akkurat nå. Men, kanskje du vinner i en giveaway som jeg skal ha etter hvert. Eller så kan du gå inn på nettbutikken og bestille en fidget spinner der. Det er fullt mulig det. Men beklager, jeg må skuffe deg, jeg kan ikke gi bort noe. Abdullah Alamasser skriver, hvor kjøper du 3D-printer, og hvor masse koster den? Please svar hvis du kan. 3D-printeren ble kjøpt på Multicom. Den koster 12 000 kroner, og grunnen til det er på grunn av at det er to ting. Det ene er at den har to ekstruderhoder, som gjør at jeg kan printe to farger om gangen. Og siste ting er også at den har da en varme på bedden, altså plattformen allting printer på blir varmet opp da. Så, derfor koster den så mye, men god printer det er. The Red Boy skriver, hvordan lager du thumbnail, og hva redigerer du i? Jeg lager i thumbnail i Photoshop, veldig enkelt. Jeg tar og putter en bilde, et fint bilde som da subliserer det jeg skal legge ut. Legger på en tekst, og der var thumbnailen ferdig. Enkelt og greit. Det er egentlig bare å leke seg litt med Photoshop, så har du en thumbnail. Ellers så redigerer jeg i Premiere Pro, ja da. Ja. Premiere Pro. Trap Relax skriver, hvorfor starter du med YouTube? Kan du gi en shoutout? Trap Relax skriver, hvorfor startet du med YouTube? Kan du gi en shoutout? Trap Relax! Ta og sjekk ut personen på YouTube. Ta og like og subscribe. Hvis du liker det han driver med, eller hun, eller hvem det er. Så hadde jeg satt stor pris på det. Ellers, hvorfor jeg startet med YouTube? Nei, jeg startet jo med YouTube på grunn av at det var egentlig firma eller bedriftgrunner. Jeg trengte en kanal der jeg kunne legge ut hva jeg hadde gjort. Men så kom jo Pokemon Go, og da utviklet det seg, og folk ville ha vlogging, og folk ville ha ditt og datt, og her sitter jeg. Veldig kort forklart, så jeg håper det hjalp. Men det var alle spørsmål for i dag. Jeg håper at til neste episode så er dere litt flinkere til å skrive hashtag spør Kasper og ditt spørsmål. Ikke glem å sjekke ut Christian eller Flashy Nord på YouTube. Han har også en nettside. Jeg tror det står i beskrivelsen hans. Sjekk ut også nettbutikken hans. Ellers så får dere kose dere videre i det fine været eller hva enn dere gjør i sommer. Ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noe. Eller subscribe hvis du har lyst til å gjøre det, for det setter jeg stor pris på. Så takk skal vi. Ha det bra.